Jeg ikke så veldig glad I saltvann, men det aller morsomste med forskningen min å se hvor utrolig mye rart som finnes rundt oss I havet. Vi vet ikke nok om de små mikroorganismene I Oslofjorden, og I min master så skal jeg prøve å finne ut mer om de aller minste. Jeg nå ute på forskningsskipet Trygve Brårud for å ta vannprøver og filtrere ned vannet, og endelig få sett godt på dem. For å finne ut av dette så må jeg gjøre tre forskjellige ting. Punkt nummer en at jeg skal ta opp 10 liter vann, hvor jeg filtrerer bort vannet, slik at algekonsentrasjonen blir høyere. Punkt nummer to at jeg trekker ut arvematerialet fra det jeg har funnet. Punkt nummer tre at jeg ser på algeprøvene mine I elektronmikroskop.